Da det jo veldig koselig å ønske velkommen til Klimafokus igjen, og i dag tema hvor fort kan EU og Europa fase ut den fossile gassen til fordel for fornybar energi. Og vi som arrangerer dette jo Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmie. Og vi pleier å stille spørsmål uten alltid å ha de helt eksakte svarene selv. Formålet jo da å bidra til å dele kunnskap og å legge til rette for en saklig samtale om komplekse temaer knyttet til energiomstillingen, og også om tiltak som kan lede til rask reduksjon og stans av menneskeskapte klimagassutslipp, som vårt formål. Og da må vi også si tusen takk til de forskerne som stiller opp for å dele av sine kunnskaper og andre som kommer med sine meninger her. Og så det jo takket være Kavli-fondet at vi kan ha de frokostene, så vi må også si en takk til de. Litt mer om dette temaet. Norske myndigheter og petroleumsnæringer de har jo i mange år markedsført norsk gass som en nødvendig klimaløsning som kan bidra til å fase ut kull. Og gassen har gjort en stor jobb i den sammenhengen. Nå nesten alt kullet ute i Storbritannia, og mange EU-land har planene klare for sin utfasing av kull. Så da blir jo problemstillingen egentlig snudd litt på hodet, fordi at når fornybar energi alternativet, da jo ikke gass lenger en klimaløsning, men et klimaproblem. Og det neste som skal fases ut på vei mot netto nullutslipp, som jo EUs mål. Og så vet vi at noen land skjerper sine klimamål. Tyskland skjerper sitt klimamål som følge av at forfatningsdomstolen for 2 uker siden slo fast at ansvaret for å gjøre store CO2-kutt i Tyskland, det kan ikke overlates til neste generasjon. Så nå målet netto null satt til 2045 og ikke 2050. Men uansett, fra et norsk perspektiv så bruker vi i Norge store penger på å lete etter mer gass og planlegge ny gassinfrastruktur. Og dette altså tema i dag. Noen nøkkeltall først. Da skulle vi hatt opp en plansje her. En liten PowerPoint-presentasjon. Så den kommer her. Der ser dere hvem som skal berike oss med kunnskap i dag. Da skal jeg ha neste foil, Håvard. Så det jo sånn at norsk gasseksport, den veldig stor. Norge jo det tredje landet når det kommer til størrelse på hvor mye gass man eksporterer til andre land. Neste. Så det jo også sånn at eksportverdien av norsk petroleum veldig høy. Den noe nedadgående som dere ser, men det ingen tvil om at gassen, den fossile gassen, har gitt store penger i kassa i Norge, og også gode arbeidsplasser. Og ikke minst betydd mye for balansen når det gjelder eksport og import. Neste foil. Jeg legger ut denne lille presentasjonen etter klimafrokosten, sånn at de som vil kan bare ta en titt på den da. Litt mer om norsk gasseksport, så det jo sånn, og det litt viktig å understreke, det kommer sikkert Karen Sund til å si noe om etterpå også, det viktig å huske at gassen ikke bare brukes til kraftsektoren. Gassen også viktig til oppvarming i Europa, og den viktig til industrien. Og så det sånn at man ser for seg at 2/3 av Norges antatte gassressurser enda ikke produsert. Og norsk gass den dekker rundt 22% av gassetterspørselen til EU. Så kan du ta neste foil, ja. Der, så det jo sånn at EU har jo de siste årene gjort en formidabel jobb egentlig med å kartlegge hvordan de kan nå netto nullutslipp i 2050. Og netto nullutslipp, det betyr at de fleste sektorene simpelthen bare skrittvis må komme seg over på alternativer, energialternativer som ikke fører til utslipp. Og dette forslaget, altså i forbindelse med forslaget til klimalov for EU, som ble lagt frem våren 2020, det innebærer jo da en lovfesting av netto nullutslipp, så gjorde Europakommisjonen en del analyser som ble brukt i det arbeidet med loven. Så her en analyse som viser hvordan og hvor fort man bør fase ut CO2-utslippene fra i de enkelte sektorene. Så det ikke en liten jobb man skal gjøre, og gassen må også fases ut litt etter litt. Neste, Håvard. Så det jo heldigvis sånn at vind og sol har falt betraktelig på pris, når det gjelder også i forhold til naturgass.
så må man se dette litt i sammenheng hvis man da skal for eksempel bruke naturgass med karbonfangst og lagring, så vil jo da den prisen komme på toppen av den man ser i denne grafen her. Neste. Denne uka så kom IEA med nye fremskrivninger på hvordan de ser for seg at man kan fase inn vind og sol. Og bare på et halvt år så har IEA måtte øke anslagene med 25%, og de la jo frem tilsvarende i mai i fjor. Og nå er anslagene altså, nå øker de med 40% i forhold til det de sa i mai 2020. Så innfasingen av fornybar energi som vind og sol går fortere enn man har tenkt tidligere. Men for så vidt fremdeles overhovedet ikke fort nok til å nå klimamålene. Neste, Håvard. Så er det jo noe som har gått under radaren på en del, og det er prisfallet på batteri. Prisfallet som dere ser her, den rosa linja her, har vært enormt og veldig fort. Og det er det ikke alle som har fått med seg, og det gjelder jo batterier både til smått og stort egentlig. Neste foil. Så er jo da, så ser man for seg at prisfallet på batterier skal komme til å fortsette fram mot 2030. Så da er det store spørsmålet, kan man bruke batterier også i kraftsektoren? Er det lønnsomt? Og hvordan ser dette ut fremover? Det skal Magnus Korpås fra NTNU snakke litt om senere. Neste. Gass har ingen fremtid i EU, har man hørt flere EU-topper har sagt de siste året. Her ser dere EUs Timmermans som sier at fossilgass har ingen fremtid i EU. Men samtidig så investeres det jo i infrastruktur knyttet til gass, både til varme og kraft. Så her kan man se for seg at man kan gå på en smell, og det som kalles stranded assets, at noen av de investeringene kanskje blir mindre verd og attpåtil verdiløse etter hvert som energiomstillingen tar mer form. Neste foil. Så er jo gass som all annen veldig lønnsom kraft, veldig mye politikk. Så siden EU har diskutert denne taksonomien sin, EU Green Deal og klimaloven, så har jo gass vært mye inne i bildet her. Siden gass kan være et alternativ når land skal fase ut kullet sitt. Men det betyr også at i og med at det kom forslag om at gassen skulle få en, hva skal jeg si, brun merkelapp som fossil og ikke grønn, så har det vært veldig mange som har vært i sving for å prøve å påvirke EU her. Som dere ser, et godt arbeid som ble gjort av Investigation Europe kartla at det var 759 gasslobbyister i EU og 12 av de fra Equinor. Dere kan lese hele den artikkelen grundig også i Stavanger Aftenblad. Så kan man da se at EU har lempet på noe, gitt noe overgangskreditter, holdt jeg på å si, til gassen. Så får man se hvor lenge gassen blir ansett som en klimaløsning. Dette var egentlig det som jeg hadde tenkt å si, bare for å sette noe av dette i perspektiv. Så da, takk skal du ha, Håvard. Kan du bare ta den ned igjen? For da skal vi retten og sletten videre til det første innlegget her. Jeg glemte å si en ting i stad, og det er det at de av dere som ser på og hører på kan skrive inn spørsmål i chatten, så kan forskerne enten prøve å svare her hvis vi har tid til det, eller så kan noen av de som vil svare i chatten etterpå. Det har vi gode erfaringer med. Første innleder i dag, det er Marie Byskov Lindberg. Hun er seniorforsker ved Fridtjof Nansens institutt. Og Marie har vel det man forenklet sagt kan si at hun har tatt doktorgrad på energiomstillingen i EU. Og Tyskland er et av Maries spesialområder. Tyskland er Norges største kunde, og Marie, hvordan vil Tysklands planer om å redusere utslippene kunne påvirke deres behov for å importere fossil gass til kraftsektoren, industri og oppvarming? Det gleder jeg meg til å høre. Vær så god. Tusen takk for det. Da skal jeg få opp presentasjonen min her. Da håper jeg at dere ser den nå. Gjør dere det? Dette ser fint ut. Ja, ja. Da setter jeg bare i gang. Ja,
Jeg skal da snakke om Tyskland sitt gassforbruk, og jeg har kalt presentasjonen gassbruteknologi, eller det neste som nå står på tur for å fases ut etter kull. Og det her jo knyttet opp til mye av det du nå nettopp snakket om, Anne, at også EU ser for seg å gå mot netto null. Så jeg skal i dag snakke om Tysklands klimapolitikk i det her, gassens rolle når klimapolitikken strammes til, og helt, helt kort til slutt, si noe om hva det kan bety for norsk gasseksport. Og Tyskland har jo historisk vært en pådriver for klimapolitikk, både i EU og internasjonalt. Og de var også tidlig ut med å sette seg klimamål innen EU. De var de som først kom opp med et mål for 2020 å kutte 40% sammenlignet med utslipp i 1990. Og de var på en måte det første landet som var da med så ambisiøst mål. Og etter det så har jo andre land også fulgt å komme med enda mer ambisiøse mål. Og Tyskland også kjent for sin energivende, som betyr altså energiomstillingen, som den her storstilte utbyggingen av fornybar energi og utfasing, først av atomkraft og nå også kull. Nå har man jo vedtatt politisk at man skal fase ut kull senest i 2038, samtidig med at atomkraft fases ut nå i starten av 2020-årene. Så det jo en veldig stor utfordring. Sånn at det blir jo da spennende å se hva gass vil bety i den sammenhengen. Samtidig med denne utviklingen så har de grønne i Tyskland vokst fram til å bli et av de største, og nå kanskje til og med det største partiet. Og det jo valg nå i år, og det blir da spennende å se om de grønne faktisk blir det partiet som skal danne regjering. Klimapolitikken i Tyskland, den består av tre hovedsøyler. Og i 2016, altså etter at Parisavtalen ble vedtatt, så vedtok Tyskland en klimaplan 2050, hvor de også vedtok en målsetning for 2030, en nasjonal målsetning på minus 55% utslipp for hele nasjonen, i tillegg til sektorspesifikke målsetninger. Så at de har da satt seg målsetninger for hvor mye utslippene skal synke innen de ulike sektorene. Og den klimaplanen, den sa også at de skulle vedta en tiltakspakke, og den ble lansert i 2019 i det som heter da Klimaschutzprogram 2030. Og her spesifiserte de virkemidlene for hvordan de her sektormålene skal nås. Samtidig med at klimaprogrammet ble lansert, så vedtok de også en klimalov som gjør at de her 2030-målene juridisk bindende. Altså de nødt til, de forpliktet til å nå de her skrittvise målene, og hvis de ikke, hvis de ser at de ikke gjør det, så de nødt til å iverksette tiltak sånn at de kan kompensere for det. Og her ser vi miljøvernministeren Svenja Schulze, som viser fram den her planen over hvordan utslipp skal synke fram mot 2030 i sektorene kraftsektoren, industri, transport, bygg og landbruk. Og det Miljøverndepartementet som har koordinert det arbeidet, men de har gitt oppgaven med å utarbeide denne virkemiddelspakken til de ansvarlige departementene.
Så det her jo en litt tysk måte å gjøre politikk på, og liksom prøve å detaljstyre. Og det særlige utfordringer da knyttet til selvfølgelig industri, transport og bygg, hvor det veldig mye fossilt. Den her fornybare utbyggingen har særlig skjedd hittil i innkraftsektoren. Så har man også sett de siste årene et voldsomt politisk press for å øke handlingen, og særlig denne bevegelsen rundt Greta Thunberg og klimastreikene og Fridays for Future har vært utrolig stor i Tyskland, og mange mener at det har vært utslagsgivende for at man nå faktisk fikk denne klimaloven. Og klimaaktivistene, de mener jo også at det ikke er tilstrekkelig å gå mot netto null i 2050, eller i 2045 for den saks skyld. Vi må ha politikk som i samsvar med 1,5-gradersmålet, og da må vi faktisk kutte utslipp enda raskere. Og nå kom det også en viktig dom for bare få uker siden, hvor Høyesterett i Tyskland fastslo at regjeringen ikke gjør nok for å beskytte befolkningen mot klimaendringer. De er nødt til å styrke målsetningene etter 2030, og sånn at handlingsrommet ikke blir for trangt for fremtidige generasjoner. Så er det som sagt veldig spennende da, om de grønne blir størst, og da også får kansleren. Og nå har også de grønne altså for første gang valgt sin kanslerkandidat, som en kvinne, Annalena Baerbock, og en veldig populær politiker. Og etter at hun ble da valgt, så økte de grønne ytterligere på meningsmålingene, og ligger nå an, altså som sagt her ser vi det ligger på 28% i en meningsmåling foran de konservative og Arbeiderpartiet, som ligger nede på 13%. Og de konservative har hatt store problemer med å velge en kandidat som er like populær og egnet da, til å følge etter Angela Merkel. Og hva betyr det her for gassforbruket i Tyskland? Hvis vi ser på dagens energiforbruk, så det her en oversikt over altså primærenergiforbruket, hele energiforbruket i Tyskland. Så den gule her altså gass på 27%. Vi har veldig stor andel olje som går til transport. Her har vi kull, steinkull og brunkull, som nå nede på 16%. Fornybar har altså økt til 17% av hele energiforbruket, opp fra 1% i 1990. Og atomkraft ligger på 6% og skal også fases ut. Gassen, den brukes i dag, kan jeg si det først da, at Norge altså den andre største eksportøren til Tyskland, altså den største leverandøren til Tyskland Russland. Men så følger Norge altså hakk i hæl med ca. 400 terawattimer. Og det totale gassforbruket i Tyskland på nesten 1000 terawattimer. Så vi eksporterer altså nesten fire ganger det som vi produserer i strøm selv her, eksporterer vi da i form av gass til Tyskland. Og industrien den største sektoren her med 38%, så har vi husholdninger og tjenesteytende sektor på 12 og 30%. Det særlig oppvarming som det brukes til. Så det 13%, altså en ganske liten andel, som til kraftproduksjon. Og så det 7% direkte til varme og kjøling. Og hvis vi ser på hva projektionen sier om framtidig bruk av gass versus fornybart, så
sier de scenarien som i tråd med klimaplanen og målene i klimaplanen, at gassforbruket skal synke med nesten 50% mot 2040. Og den blå her altså referansescenariet som tilsier en relativt stabil utvikling. Men det i hvert fall ikke sånn at Tyskland ser for seg at de må øke gassforbruket for å kompensere for bortfall av kull og atom. Tvert imot, det fornybart som skal øke. Og i den her klimaplanen så ser man for seg at man må nesten doble fornybart sammenlignet med i dag. Og det her altså målsetninger som kanskje også må økes ytterligere for å samsvare med klimaforskningen. Det her en sammenstilling av ulike scenarier som samsvarer med 95% utslippsreduksjon i 2050 og hvordan gassforbruket ser ut da i 2050. Den mørkegrå her naturgass, så har vi gult som syntetisk gass og grønn som hydrogen. Og det som fellesnevneren for de her scenariene at naturgassen skal altså ned på et veldig lavt nivå, og så skal man ha ulike andeler enten hydrogen eller syntetisk gass. Så altså det lite rom for fossilt gass. Så, hva gjør man altså, i de forskjellige sektorene for å kompensere når gass skal ut? Og innen bygg så energieffektivisering blir ekstremt viktig. Så de ser for seg altså en etterisolering av hus i storstilt skala. Man må ha passivhusstandard for nye bygg, og man må også øke energieffektiviteten ved hjelp av intelligente styringssystemer. Og fossil energi skal da erstattes av varmepumper, fornybar varme, for eksempel soltermisk varme. Man ser for seg å bygge ut fjernvarmenettet. Og så det usikkerhet rundt bruken av syntetisk gass eller hydrogen. Og innen industri så det også energieffektivisering. Alt mulig energieffektiviseringstiltak må gjøres. Vi skal bruke biomassen primært inn i industrien. Også ha syntetisk gass og CCS på de restutslippene som gjenstår. Og et hovedvirkemiddel som skal være med å utløse de her vridningene til mer bærekraftige investeringer, at de har også vedtatt noen CO2-pris på fossile energikilder som en del av det her klimaprogrammet. Det skal starte på 25 euro per tonn fra januar i år og opp til 55-65 euro per tonn i 2025, og deretter over på en markedsbasert pris. Så helt kort, hva betyr det her for Norge? I Norge så ser man for seg at produksjonen av gass skal synke litt fremover, og i den perspektivmeldingen som kom nå i vår, så anslår man at norsk olje- og gassproduksjon vil avta med 65% fram til 2050. Men hvis man skal nå klimamålene, så ser vi at det ikke i tråd med det. Vi kan ikke, det veldig lite rom for fossilt gass hvis man skal nå ambisiøse utslippsmålsetninger. Da var det jeg hadde. Skal vi se. Tusen takk skal du ha, Marie. Det var en ting jeg tenkte på, dette med hydrogen. Hvis du ser dette fra et norsk perspektiv, kan det også levere hydrogen, blå hydrogen til Tyskland fra Norge være en forretningsmulighet? Ja, altså vi ser jo at de scenariene som samsvarer med 95% utslippskutt innen 2050,
Flere av dem ser for seg også at Tyskland kommer til å være avhengig av temmelig storstilt import av syntetiske drivstoff. Det ene scenariet hadde noe sånt som 340 terawattimer syntetisk gass eller hydrogen. Så at de er ganske klar på at det er store usikkerhetsmomenter her, og at det vil også avhenge av at det er muligheter for å importere noe av de her grønne drivstoffene. Tusen takk skal du ha. Nå kommer det spørsmål, ser jeg, i Q&A da, så hvis du har tid, så kan du gjerne svare på det, og hvis du holder deg i nærheten, så kan det være med å trekke deg inn igjen. Takk skal du ha, for vi skal nemlig videre til din kollega Tor Håkon Jackson Inderberg, som også er seniorforsker ved Fridtjof Nansens Institutt. Han har doktorgrad i statsvitenskap fra UiO om klimatilpassning i kraftsektoren, og har også blant annet ledet Europaprogrammet til FNI. Og i dag skal du innlede om at en av Norges andre store gasskunder, Storbritannia, planlegger å fase inn mer fornybart og kjernekraft for å nå sine egne klimamål. Og hvordan kan dette påvirke etterspørselen etter norsk gass, Inderberg? Takk for det. Da tror jeg jeg skal få automatisk delt en presentasjon her. Kommer den opp for dere? Der har vi den. Før vi begynner på de boblene som dere akkurat så jeg, mitt oppdrag her å si litt om muligheter for gassbruk og hva som vil skje nå i fremtidens Storbritannia med ganske kraftige utslippskutt. Jeg vil ikke ha dermed fokus på norske produksjonssiden, men hva som skjer inn i Storbritannia. Jeg vil prøve å gi et inntrykk av underliggende drivere, og en av hovedkonklusjonene som jeg kommer til å si at her er det høy grad av usikkerhet. Så vi får, men jeg skal prøve å gi litt grunnlag for hva som er basis i de usikkerhetene. Så først så kommer jeg til å si litt om gassens rolle i Storbritannia, og hvordan den brukes og hva de holder på med der. Jeg skal si litt om klimapolitikk generelt og strategier i energirelatert klimapolitikk. Og så skal jeg si litt da om mulige konsekvenser i forhold til gassens rolle og i forhold til også en del av noen av de mest sentrale scenariene som de bruker der. En sånn spoiler-alarm her er at karbonfangst og lagring vil ha ganske mye å si for gassens rolle i Storbritannia og hvor godt de får til det der. Mye av dette er jo politisk drevet, men hvis vi ser da på utgangspunktet her, som er ganske viktig, så har vi da to sett med bobler her, og størrelsen på boblene gir en indikasjon på da til venstre hva som er kilden for naturgass, hvor det kommer fra, den naturgassen som brukes i Storbritannia. Og det som står da, de tre største boblene er det som kanskje er mest interessant her. UKCS, det er kontinentalsokkelen i UK, den er på 40%, så det er hoveddelen av det som den gassen som de kommer. Den er på vei ned, og den har blitt halvert produksjonen på innlandsproduksjonen, med inkludert kontinentalsokkelen, siden 2000. Så den er på vei ned, og det påvirker også da energisikkerhet og en del av de politiske bakenforliggende tingene her. Norge bidrar med cirka en tredel, som dere ser av den andre store boblen til venstre der. En tredel av gassforbruket i Storbritannia kommer fra Norge, og så er det cirka 20% som er på LNG, da, flytende gass. Når det gjelder hvordan de bruker gass i Storbritannia, så er det også ganske viktig egentlig, for her ser vi, hvis vi tar litt igjen av de tre største boblene, så er den største kilden til gassbruk er faktisk i husholdningssektoren, med litt over en tredel. Og dette er jo gassbruk til oppvarming primært. De bruker mye mindre strøm enn vi gjør i Norge. De bruker ca. 4000 kilowatt strøm i året, mens vi en gjennomsnittlig norsk husholdning har 16000 kilowatt, fordi vi har i stor grad elektrisk oppvarming. Så her er det en viktig faktor for den britiske gassen og viktig bruk for den. Kraftsektoren er på cirka en tredel også, og det er de to kanskje mest relevante bitene som jeg kommer til å snakke om i dag. Det er viktige industriprosesser
industriprosesser som foregår her også, men hovedfokuset her blir på husholdning, og særlig da for meg innenfor kraftproduksjon og gassbruk innenfor kraftproduksjon. Men det vil ha påvirkning på husholdningen også. Historisk, så når det gjelder kraftproduksjonen, så kan vi se ganske store endringer i forhold til da særlig utfasing av kull. Det store grå feltet er jo da kullets rolle i elektrisitetsproduksjonen i Storbritannia. Denne går helt tilbake til 1920, og fra 1960 og særlig da fra 2000 så ser vi ganske dramatiske endringer i kullbruken, der gass i veldig stor grad har overtatt for kullbruk, sammen med da egentlig særlig vindkraft, som har blitt oppskalert dramatisk. Så vindkraft er den som kanskje har spist mest av fornybare satsingen, som har vært en direkte følge av klimapolitikken, egentlig en bevisst strategi, har økt veldig mye. Fra 2010 så var det 1 gigawatt vindproduksjon, offshore primært. I 2020 så var det 10 ganger så mye, og de sikter nå mot 40 gigawatt, altså 4 ganger så mye som det igjen, innen 2030. Så her er målet å fase inn fornybart mye, men det er også andre tilnærminger til her da. Her ser vi en oversikt over det samme, men et øyeblikksbilde fra 2019 og 2020. Og her ser vi da gassen har 43% og 34%. Så det er på en måte utgangspunktet her i forhold til hva som skjer. Og dere ser også da hvor lite kull det er. Britene har klart å fase ut kull i stor grad, og har perioder nå hvor det ikke forbrennes kull til kraftproduksjon i det hele tatt. Så det har de klart. Fornybar er jo den som da har spist opp mye av gassbruken her, med en økning mellom disse to punktene på ganske mye. Atomkraft også er en viktig faktor. Britene søker jo å øke den, det er en av klimastrategiene, jeg skal komme litt tilbake til det. Men foreløpig ser den ganske stabil ut, men der ligger det noen utfordringer og venter. Ok, så hvordan ser dette ut? Hva er på en måte, hvor bindende er klimamålene til Storbritannia? Det er en viktig faktor for troverdigheten til utslippsbegrensninger. Og der vil jeg påstå at britene har hatt over tid en ganske konsistent politikk. Den strammes til og med til. Og den er forankret nå, kanskje noe av det viktigste hjørnesteins grepet de gjorde var klimaloven i 2008. Den kan vi snakke mye om, det skal jeg ikke gjøre, men noe av det viktigste her som gjør den ganske troverdig at den har en del viktige bestanddeler, et tydelig overordnet mål som vi akkurat har strammet til, eller er ferdig med å vedta inn i loven, utslippsbegrensninger med 78% reduksjon innen 2035. Og igjen da, som vi kjenner igjen fra flere andre steder, netto null utslipp innen 2050. Det er en innstramming fra tidligere 80% reduksjon, alt dette er fra 1990. De har bindende karbonbudsjetter og uavhengig klimakomité som fungerer som en ganske effektiv vaktbikkje. Og denne loven har fungert, i hvert fall foreløpig, svært effektivt på politikerne. Så det bidrar i hvert fall til å gjøre klimapolitikken ganske troverdig. Så det må vi ha i bakhodet når vi snakker om mulighetene for å nå disse målene. Likevel vil det jo bli utfordrende, og britiske klimastrategier, som nå har jeg plukket ut noen av de viktigste av relevans for spørsmålet om gassbruk, er jo da å rengjøre, som de kaller det, elektrisitetsproduksjonen. Og det innebærer da å redusere vanlig gassbruk. Og det skriver vanlig basegassbruk, fordi hovedambisjonene her er jo mer fornybar i høyeste grad. De ønsker mer atomkraft og har forsøk på det, men det har vært utfordring i forhold til kostnad og overholde tid å lage nye atomkraftverk. Og de begynner å eldes, og de fleste skal fases ut innen 2030, så her haster det hvis de skal få til atomkraft. Fornybar går veldig ganske bra, og øker mye, og der er det særlig offshore vind som de satser på. Men det er også, gass kan ha en rolle i dette her, med dersom de får til karbonfangst og lagring, CCS, og da kanskje også da, enten da som det fungerer sammen med gasskraftverkene de har, så de kan fortsette å produsere strøm med gass, men også da produsere hydrogen, altså såkalt blå hydrogen, som produseres av naturgass med karbonfangst og lagring.
De håller också på med elektrifiering av nya sektorer som vi känner igen från Norge, men de har inte kommit fullt så långt som Norge har på det området, men det är viktigt och det vill också sätta press på kraftsektorn för då krävs det mer produktion. Särskilt med grön och blå hydrogen är väldigt viktig i Storbritannien och här är ju slutprodukten det samma, men hur det produceras är väldigt olika. Grön hydrogen produceras ju med elektrolys från kraftsektorn, från elektricitet. Men blå hydrogen är ju då detta med karbonfångst och lagring och från naturgas. Och detta är svårt viktigt för en del av detta med gasbruk i hushållningar där har de inte så väldigt många alternativ för storstilt ändring, men en av strategierna är hydrogen. Och den kan ju komma då antingen från grön eller blå eller självklart bägge källorna. I tillegg så har de några andra tiltak självklart med fjärrvärme, värmepumpar, bättre isolation och sånting. Men de satsar ganska storstilt på regionala kluster för blå hydrogen. Vi vet inte hur det ska gå och här ligger på något mycket av jokern då för gassens roll i kraftsystemet. Så därför så är huvudosäkerhetsmomentet knyttat i väldigt stor grad runt gassens roll, knyttat i väldigt stor grad till karbonfångst och lagring på grund av akkurat det här. National Grid, jag sa jag skulle säga lite om energiscenarier och National Grid lager så kallade future energy scenarios. Det har de gjort i många år, det sista från i fjol 2020. Och här har de då fyra scenarier som betegnar lite möjlighetsrummet då för utsläppsbegränsningar och hur de ska komma till det. Den första kallar de för consumer transformation, där elektrifiering av flera sektorer och också hemmene och grön hydrogen som också då är elektrisk baserat är på något sätt milepälen och huvudvirkemedlen. Och inför ett sånt scenario så vill efterfrågan från naturgas in och utlands naturgas den vill reduceras gradvis men betydligt fram mot 2050. Så i det scenariot vill vi se en kraftig reduktion av naturgas. Jag har inte lagt fram grafiska framställningar av det, men hvis du söker upp på detta scenario från National Grid så vill du finna det från sida 67 och utöver. Andra scenariot är Leading the Way som innebär en kraftig elektrifiering och också grön hydrogen. Och det betyder då också en kraftig fall i efterfrågan på naturgas för där är det här har så en och den faller raskare och mer dramatisk än i det förra. Men i bägge dessa två scenarierna som då är siktet på att nå målen, utsläppsmålen, så faller naturgas dramatiskt. Inför det tredje scenariet, som de kallar för system transformation, så når de också klimatmålen, men där lägger de upp till blå hydrogen. Och där vill, inför det scenariet, så vill efterfrågan av naturgas få bli ganska hög, relativt hög. Noe svekka, men relativt hög fram mot 2050. Så inför det scenariot, som är alla de tre första här, tar sikte på att nå klimatmålen och tar höjd för det. Tar det som en förutsättning. Så de två första så vill det bli en ganska kraftig fall av naturgasbruk, men i det sista så tredje så blir det fortsatt bruk genom konvertering till blå hydrogen. Det fjärde scenariet så kallar de det steady progression. Det är business nästan som vanligt. Här är det inte lika hög grad av ett klimatmål uppnådd, men efterfrågan av naturgas förblir hög. Så vad betyder detta då? Och detta är den sista konklusionen här. Jag menar det är grundlag för att säga att det är ganska trovärdig press för utsläppsreduktioner i Storbritannien. Men ting vill sannsynligtvis inte ändra sig raskt och det är avhängigt av mycket teknologiutveckling och det är politiskt drivet och därför så knyter då stora osäkerheter sig till särskilt rollen för karbonfångst och lagring men också andra teknologier och hur fort de kan fasa in detta. Kraftsektorn blir helt central både direkt för att rengöra elektriciteten men också för att möjligen försyna hushållningar med alternativ för exempel grön hydrogen. Så kraftsektorn blir central oavsett om vi snackar om gasförbruk i hushållningar eller andra ting. Förnybart och atomkraft är centrala strategier för Storbritannien, men det är också då knyttat till särskilt hydrogen. Ambitionerna är det vi ska följa med på vad som sker där då i förhåll till gasbruk. Så
For grønn hydrogen trenger også strøm, men blå hydrogen blir på en måte det med basert på karbonfangst og lagring, blir jokeren I å bestemme naturgassens rolle I Storbritannia I fremtiden. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, og dette med blå hydrogen og CCS og så videre vel også et kostnadsspørsmål, men det kan vi komme tilbake til. Nå det kommet en hel del spørsmål, så om du kan simpelthen sette deg ned og svare på noen av de, så tar vi vare på de og sender også ut de I etterkant av dette arrangementet. Takk skal du ha. Magnus Korpås du med oss fra Trondheim og NTNU. Som dere så I foilene tidligere I dag, så jo prisen på batterier, det har falt hurtig og mye på kort tid. Også på batterier som egner seg I kraftsektoren. Og hvilken rolle kan batterier spille I å ta vare på vind og sol når det for mye av det, og til bruk igjen da via batteriene inn I kraftsystemet? Det skal du innlede om, Magnus Korpås. Du forsker på anvendelse av energilagring I energisystemet ved NTNU. Vær så god. Takk for det, Anne. Hører dere meg greit? Veldig bra. Ja, og Vilde også? Ja. Nå kommer Veldig det. Fint. Ja, tippt opp. Da kjører jeg I gang. Ok, tusen takk for innledningen, og god morgen til alle klimainteresserte. Så mitt innlegg dreier seg om hvordan batterier kan komme til å påvirke utviklingen av energisystemet, spesielt kraftsystemet fremover. Med et spesielt blikk på innvirkningen på behovet for gass da, I kraftforsyning. Og som Anne var inne på I innledningen si, så ser vi at kostnadsutviklingen til batterier, kostnadene går ned veldig fort, og det forventet at de fortsetter å gjøre det. Og her jeg sammenstilt kostnadsutvikling for batterier med den tilsvarende kostnadsreduksjonen som vi ser på sol og vind. Og batterikostnaden I seg selv gjør jo at elbiler blir stadig billigere og billigere, men også åpner det seg nye muligheter for batterier I kraftsystemet, og spesielt I kombinasjon med sol, men også vind. Og sol og vind som vi også så tidligere som nå mange steder billigere enn fossile kraftverk helt uten støtteordninger så hva det batterier da kan brukes til I kraftsystemet og det kan brukes til mange formål jeg liker egentlig å tenke på batterier I kraftsystemet som en slags støttefunksjon til å balansere produksjon og forbruk av strøm. Meget effektiv lagringsmedium med veldig rask responstid, høy effekttetthet, men det koster mye å lagre energi over lang tid I batterier, så det har sine spesielle bruksområder. Og jeg har listet de viktigste her, og det da I tillegg til å matche forbruk og produksjon av el, så det også at det kan bidra inn for å redusere behovet for nettforsterkninger, for eksempel I forbindelse med elektrifisering av transport eller ved integrasjon av fornybar energi. Og det kan også brukes til å levere kraftreserver når det skjer uventet hendelser I kraftsystemet, og man trenger effekt. Hurtig og sikkert. Og batterier I kraftsystemet har skille mellom to ulike konsepter der. Det ene det som hovedtema for mitt innlegg, nemlig stasjonære batterier. Enten som vi ser på bildet her med batterier I kjelleren I et smarthus med sol på taket, eller om det stasjonære batterier som store batterikraftstasjoner høyere opp I nettet. Men vi må ikke glemme potensialet som ligger I smart bruk av elbilbatterier som en aktiv del av kraftsystemet. Enten da ved smart lading, du lader til gunstig tidspunkt og holder igjen ladinga, for eksempel når strømmen veldig dyr og det manko på kraft. Men elbiler kan også brukes som kraftverk. Teknisk sett så det ikke det
veldig komplisert. Det en teknologi som da kalles vehicle to grid, som gjør at elbilen også kan oppføre seg som kraftprodusenter. Da. Hvis man for eksempel har bilen så parkert over lang tid og er koblet i, og ikke gjør stort annet nytt for seg. Men det klart det et spørsmål om økonomi, men det i hvert fall et interessant tilleggsbruksområde. Men vi skal se på stasjonære batterier, altså ikke elbiler spesielt. Og vi skal spesielt se på hvordan rolle batteriet vil, eller kan spille i å få denne gule delen av denne grafen her til å gå ned mot null, altså utslippene fra kraftsektoren i EU skal da gå mot null allerede i 2040 i henhold til EUs referansescenario. Og det betyr å i prinsipp å avkarbonisere det nettet og kraftsystemet som vi ser et oversiktsbilde av til høyre. Det er en ganske, dette er en ganske komplisert system, og det er ikke helt rett fram å si hvordan vi skal få til dette her. Så det må gjøres analyser på mange ulike plan. Jeg skal vise noen eksempler fra litt mer overordnet kraftsystemanalyse på hvordan batterier kan spille på lag med fornybar energi for å få til denne avkarboniseringen. Og først vil jeg vise noen eksempler fra en energisystemstudie vi gjorde i forskningssenteret Sedren for noen år tilbake. Formålet med den studien var å identifisere muligheter for å bruke norsk vannkraft som grønt batteri for å balansere vind og sol i Europa. Og dette scenariet vårt her gikk ut på å bygge ut pumpekraftkapasitet i sør i Norge, og sånn sett bruke kablene til Norge da, via Norge og Europa, som et batteri sett fra kontinentets side. Så vi pumper opp vann når det er overskudd av vind og sol på kontinentet, og vi produserer mer vannkraft når vind løyer og skyene kommer. Så et forskningsspørsmål som vi identifiserte da var om Norge som grønt batteri, vil det konkurrere med vanlige batterier om å være den beste, hva skal jeg si, fleksible partneren til vind og sol på kontinentet? Så for å svare på dette så kjørte vi en energisystemmodell som finner optimal utbygging av termisk kraft og annen balansekraft for et gitt scenarie for forbruk og solkraft og vindkraft i landene rundt Nordsjøen. Og i vårt tilfelle så la vi inn et scenarie med ca. 250 gigawatt med vind og sol for landene rundt Nordsjøen her, og som utgjør da ca. 40% av forbruket. Så først så kjørte vi den energi- eller kraftsystemoptimaliseringen uten hverken pumpekraft eller batterier, og får da en resterende mix av kraftverk, som vi ser på den søylen her, med atomkraft og kullkraft som tar grunnlasten, mens gass tar topplasten. Da. Gass 1 og gass 2 står bare her for altså om det er kombikraftverk eller topplastkraftverk med lavere virkningsgrad, men også er billigere å investere da. Bruk som topplast, den øverste. Og her er det altså inne i systemet 250 gigawatt installert vind og sol, da. Så dette er det som kommer i tillegg for å balansere forbruk og produksjon. Så lar vi modellen få lov til å investere i norsk pumpekraft, og da ser vi at den erstatter noe av gassen og ganske mye av kullkraften. Men hvis vi lar modellen investere i bare batterier, altså fjerner mulighetene for norsk pumpekraft, så ser vi at de batteriene de går kraftigere løs på gassen. Men det mest interessante funnet gjør vi når vi lar modellen få lov til å investere i både pumpekraft og batterier.
Og det som skjer da, det at den optimale løsningen ikke at disse to teknologiene spiller hverandre ut, men snarere så angriper de fossilene fra hver sin kant, så å si. Så batteriene tar mye av de hurtige variasjonene som topplasten, det gass 2, ville ha tatt ellers, mens pumpekraften tar de litt lengre vind- og solvariasjonene over tid. Og da ser vi at de spiller en veldig forskjellig rolle her når de lagerutviklingen, mens pumpekraft bruker mer som langtidslagring, som en batteriene hurtig, tar de hurtige variasjonene. Du må begynne å runde av. Det skal jeg gjøre. Og hvis vi da ser fremover, så ser vi at vind og sol vil spille en mye større rolle i forsyningen. Og hvis vi da ser på hvordan batterier vil, hvilken rolle batterien vil ha frem mot 2050, når så å si all kraft skal være klimaneutral eller ikke slippe ut CO2. Så skal jeg bare vise en studie som vi gjorde i samarbeid med MIT, som viser to scenarier hvor vi kjørte en energisystemmodell for Italia med og uten batterier, med økende grad av avkarbonisering. Og som vi ser her, så ser vi at med batterier som en del av mixen, så får vi veldig mye mer solkraft i systemet. Det går en del på bekostning av vind, men hvis vi ser den nederste delen her, så ser vi der det litt gass som tar noe av kraftforsyningen. Men med batterier så blir den andelen veldig lav. Og det skyldes de komplementære egenskapene mellom sol og batterier. Så med det så skal jeg runde av med bare si at batterier er en viktig del av Europas klimaløsning i 2050. Matcher godt med solkraft, komplementerer pumpekraft godt og gjør kraftsystemet mindre avhengig av gasskraft. Takk. Hjertelig takk skal du ha. Altså, jeg kunne hørt på alle de foredragene her, kunne jeg hørt på dobbelt så lenge, så vi får se om vi kan finne plass til en egen klimafokus også om batterier, for eksempel, om ikke alt for lenge. Så jeg kommer tilbake til det, og der er kommet mye spørsmål som du gjerne svarer på i chatten, og som vi som sagt sender ut etterpå. Tusen takk skal du ha. Vi skal rett på Karen. Ja, supert. Da det Karen Sund, der du på nå. Du jo definitivt en ekspert på gass, inkludert biogass. Og du fagansvarlig for biogass Oslofjord og driver Sund Energy. Underviser når det gjelder gass, og du har også suttet i styret i oljeleteselskapet Consido. Og du skal innlede om hvordan EUs planer om å øke egen produksjon av biogass vil kunne påvirke etterspørselen etter norsk gass. Vær så god. Takk. Der var vi. Bare en liten kommentar til syntetisk metan. Metan kan lages på flere måter, og biogass en av dem. Så det må ikke komme fra strøm. Så bare veldig kort, Biogass Oslofjord et nettverk av fylker. Vi vil gjerne hjelpe Oslofjord-området å få mer biogass i energimiksen, særlig til tungtransport. Denne har Anne allerede vist, så bare minner om at vi sier at vi har mye igjen, og mye av det ligger i nord, men det er lurt å tenke over hvordan man fordeler de neste årene. Og så har dere vært litt inne på det, men er veldig opptatt av at energi i Norge betyr ofte kraft. Men utslippene fra energi er mye mer enn kraft, som den her lille mørkeblå som blir stadig mindre. Men de som tunge å ta er ofte trafikk,
och som vi har varit inne på hushållning, alltså byggningar. Och så är det ju väldigt många som börjar att kunna väldigt mycket om CO2 återvatt. Men metan är en mycket värre klimagas. Och hvis man är på 20 års perspektiv så må du gange med 86 för att ett ton metan ska vara lika, håll på att säga, ille som CO2. Och hvis vi har 100 års perspektiv så är talet mellan 25 och 35 avhängig av vem man spör. Så är det många kilder till metan. Och ja, olje- och gassektoren släpper ut 20%. Så är det avfall, avlöp och landbruk, alltså i rätt och slett möckhantering. Det kommer också lite från kull. Och så är det såklart andra ting som vi inte ser för oss att fånga. Och i tillägg till de som står här så ska man veta att i Sibir så har de metan i snöbollar som driver och smälter och kan släppa ut mycket naturlig metan. Och som vi har valt att bestämma att metan är metan, oavsett om det är naturlig eller fossilt, det ska reduceras. Och om det då dunkar upp massa över Sibir så måste vi vara klara över det. Men biogas är i alla fall en måte att bruka metan på. Så jag kallar det lite som metanfangst och bruk. Och det är känd teknologi. Och har i tillägg till klimafördelar också miljöfördelar som vi inte kan säga om alla klimatilltag. Så är det något med gasefterspörsel. Ja, det går upp och ner. Det är väldigt mycket att ha med temperatur att göra. Så den våren här har det varit brukt mer gas än någon förväntat. För att det har varit kallt. Och så är det med att mesteparten går inte till kraft. Och så har de, är de allerede självförsynt med 18% naturgas. Så det är inte allt som må importeras. Men om framtiden blir 450 eller 350 eller ett antal, det kommer lite an på vem du spör och jag ska komma tillbaka till det. De ser for seg at det skal bli mindre til kraft, det er ganske konsensus om, men mer til transportsektoren. Og nå snakker jeg om all gassbruk, all metan. Så hvordan man fyller metanbehovet med fossil eller fornybar, det kommer vi også tilbake til. Men igjen, avhengig av hvem du spør, så kan det være at biogassproduksjonen blir 50 milliarder kubikkmeter eller 150. Det sista är ju mer än Norge producerar idag. Så som jag sa, det kommer väldigt an på vem du spör. Och den ögen har jag också läst den sista rapporten från NTNU. NTNU likar ju såklart CCS och blå hydrogen. Och har det i sin energimix för Europa. Icke biogas, för de säger att biogas blir för dyrt. Jag har sett på vad TSO:erna säger, alltså infrastrukturgängen, och nu har vi ju sett lite från National Grid. De är gode på att visa att här måste vi koppla samman och vi måste lägga till rätte för att släppa in. Så ett nytt biogasanlägg ett eller annat sted i Europa måste ha tillkoppling till huvudnätet, till transmissionsnätet, akkurat som ny vindkraftproduktion i Norge trenger. Och stort sett så har man ju sagt netto noll 2050. Och i hvert fall på de graferna vi har sett idag så är de som är klimanegativa, de är karbonfångst och lagring. Men fångar du metan och brukar den så är det också netto noll eller minus netto negativ. Så NTNU har lagt denna fina översikten. Och vad var olika experter tror om gasandel i primärenergin framöver. Och alla likar att snacka om det globala för den stiger. Så den är nog
flere land som vil ha litt mer gassbruk enn i dag. Og så det litt fascinerende at det stor forskjell på hva BP sier på de blå her om gassbruk i Europa fremover, og hva Equinor sier, og hva IEA sier. Og det mange milliarder kubikkmeter i forskjell, avhengig av hvem man da tror på. Og selvfølgelig, jeg har jo jobbet hele mitt liv med å prøve å se inn i fremtiden på naturgass. Og det kommer jo an på hva man tror da, om både batterier og vind og distribusjon og oppvarming og transport. Så her det mange moving targets. Men EU har da utfordret alle industrier, inkludert gassindustrien, til å se på om du fit for 55. Som første mål da å kutte 55% CO2, eller klimagasser, innen 2030. Neste jo å bli klimaneutral innen 2050. Og i Tyskland nå så sier de vil bli klimaneutral 2 år tidligere. Og da kom det noen eksperter ut i går og sa at de må kutte kullet, ikke 2038, men kanskje 2030. Men her ser de for seg hydrogen og biogass til transport. Hydrogen til kraft. Ikke så mye hydrogen til distribusjon. Jeg så det var et spørsmål i chatten eller Q&A-en. England hadde et prosjekt hvor de ville ha hydrogen inn i bygninger. Men som dere ser her, så ser bransjen for seg at det blir mer biogass enn hydrogen. Hydrogen litt annen fysikk, litt annen kjemi. Så den vil være litt vanskeligere å holde på med rundt omkring. Så har bransjen laget hvordan kan vi best møte 2050-målene med dagens gassystem ved å blande inn biogass og hydrogen. Og her noen tall på det. Og alle i EU snakker om vi skal ha grønn hydrogen. Så får vi jo se hva det koster og hvor mye kapasitet de har til å lage den grønne hydrogen. Men det mantra. Så om hvor mye blått hydrogen fra norske gass med CCS, det litt uklart. Jeg ser også at en del gassprodusenter gjør det samme som de gjorde da det var snakk om å ha tilpasset etterspørselsmønstret. Nei, lagring, det får de holde på med, den det hos seg selv. Nå det litt samme lyden på, skal de ha hydrogen fra oss, så kan de jo bare bygge sin egen CCS. Det har Tyskland vært veldig imot, og litt bekymret for å ha CO2 under bakken. Men metan under bakken, det har de masse av, og synes jeg helt ok. Men her har de faktisk lagt inn i sin Fit for 55-plan 2030, at 194 TWh må brukes bare til å lage hydrogen. Og så det hvor mye fornybar elektrisitet de ser for seg, og hvor mye ikke fornybar. Altså halvering av fossil til kraft. Så har de laget en egen strategi for metan. For de begynner å se at nå kan vi plukke litt på CO2-en her og der, men vi vil gjerne ta de store metanutslippene også. Og da deler de den i to. Gruppe 1 det vi viste fra olje- og gassnæringen og gassdistribusjon. Så da vil de kutte import av naturgass og sørge for at det blir mindre lekkasjer i gassrørene der de er. Så skal de også redusere metanutslipp fra landbruk og avfall og sånn. Og da sier de at de vil lage biogass som skal puttes inn i nettet og til transport. Og noen transportfolk går via nettet, og noen rett fra anlegg som vi har i Norge. Dere får disse plansjene, så jeg må gå fort igjennom. Jeg ser Anna har begynt å titte på meg. Men de hadde 38 høringsinnspill på revidert RED 2, som da enda mer klimavennlig enn den første RED
2 som ikke Norge har bestemt seg om vi skal implementere. Men stort sett så er de veldig positivt til å kutte utslipp. De er veldig opptatt av HNC, varme og kulde. Og hvordan man skal fortsatt ha dette ting man trenger liksom. Og det kan være med fjernvarme eller andre ting. Og stort sett så var folk positivt til at det ble enda mer ambisiøst. Så bare i virkeligheten, jeg liker sånne TSO-er som er både for kast og kraft, for da er det lettere for dem å se helheten, og lettere å ha kvalifiserte formeninger om fremtiden. Så her er Danmark. Jeg viser denne litt for å vise det øverste her, som er datacentret. Så de høres jo nesten ut som nordmenn når de skal snakke om sin fremtidige strømforbruk. Og så ser de på seg solvind. Ja, Almostan. De har allerede 22% biogass i nettet sitt, og de har tenkt å bli 100. Og her går litt på balanseringsbehovet. Vit om at det er mye lettere å balansere gass, som kan ha både lager og rør der gassen ligger, enn momentan balansering som kraftmarkedet må ha. Men her ser de for seg hvordan de skal komme til 100% i 2030, biogass i nettet i Danmark. Her er noen tall på hva det er mulig å importere. Og så er det noen som tror at vi kommer plutselig ikke til å ikke like Russland. Det har vært en holdning i EU i 40 år at vi må være forsiktige med å importere for mye fra Russland. De har fortsatt den største markedsandelen. Og har kapasitet til å levere enda mer fremover. Og det vil komme ned til både pris og andre ting. Og så er det stadig flere rundt omkring i verden som sender LNG til EU. Så er det stadig nye typer av produsenter av biogass, for eksempel bryggeri. Takk for meg. Tipp topp. Takk skal du ha, Karen. Så er det jo sånn at du også har skrevet en rapport for Klimastiftelsen for et par år siden. Den finner dere hvis dere går inn på klimastiftelsen.no og kikker under utgivelser. Så skal vi da ha inn Anders Bjartnes, du er redaktør for Energi og Klima. Så skal vi ha inn Erik Martiniusen, du er jo da journalist i Teknisk Ukeblad. Og så skal vi også ha med en politiker, jeg tror jeg tar dere med inn alle tre nå. Mani Hussaini, du var tidligere leder i AUF, og nå står du på lista til Akershus Arbeiderparti for å komme deg inn på Stortinget. Der står du på femteplass. Så jeg begynner med Anders Bjartnes. Du har kikket litt nærmere på dette med blått hydrogen fra fossil gass, men med karbonfangst og lagring. Og det blir trukket fram som en forretningsmulighet for gassnasjonen Norge. Hva tenker du om det, hvis du skal se litt i overskrift, hvilken rolle kan blå hydrogen med karbonfangst og lagring realistisk tenke seg å spille i EU fremover? Den store fordelen med blå hydrogen er at man kan få store volum fort i svære fabrikker lokalisert et eller annet sted der det er stort hydrogenbehov i en eller annen industriprosess, altså enten det er kunstgjødsel eller stål eller produksjon av syntetiske fuels. Så kan man få svære volum i en fabrikk. Men det forutsetter da selvsagt at du har da karbonfangst og lagring parallelt, slik at CO2-en som fanges kan fraktes tilbake og lages et trygt sted. Og det krever igjen da også svære, store, kostbare anlegg, som det vi jo har sett at det tar litt tid å få realisert. Men det er da det blå hydrogenets at man da kan få mye fort. Åpenbar fordel, men hvis du ser på hva EU har sagt om dette i forhold til den rapporten som ble lagt frem forrige uke av blant andre, ja, det var Sintef for franske IFPN, Hydrogen for Europe, der slår man fast at hydrogen kan øke til 30 millioner tonn innen 2030, etterspørselen etter det i EU, noe som egentlig er tredobbelt av det EU selv tenker at de skal bruke. Hvordan vurderer du den form for estimater? Altså her er det jo veldig stor usikkerhet om hvor mye hydrogen som man trenger. Altså noe vil det, og mye vil det helt opplagt være bruk for, men samtidig er det jo sånn at hvis vi klarer å løse oppgaver uten bruk av hydrogen, så er det en veldig fordel.
fordi at det det mye mer effektivt å bruke for eksempel batteridrevne biler eller busser heller enn å kjøre på hydrogen. Klarer vi å ta ned kunstgjødselbehov i Europa, sånn som EU har ambisjon om 20-30% kutt til 2030, så trengs det mindre av det, og da trenger vi igjen mindre fornybar energi hvis vi skal produsere den grønn, og mindre gass med CCS hvis vi skal produsere den blå. Sånn at altså volumet, omfanget på dette er fryktelig vanskelig å anslå, men jeg tror det bør være et sånt generelt utgangspunkt at hvis vi klarer å løse en energirelatert oppgave uten å bruke hydrogen, og heller bruke strøm direkte, så er det en mye smartere og riktigere måte å gjøre det på, fordi at det er mer effektivt. Men det er jo ikke noe særlig til god hjelp for norsk olje- og gassproduksjon, det du sa der. Nei, men på den siden så kan vi si at ok, hvis vi da kan bruke, hvis det blir blå hydrogen etterspørsel i Europa i noen omfang, og vi kan sende en del av trollgassen til Holland eller Tyskland og til lager blå hydrogen av den der, så er det helt, etter mitt skjønn, helt fornuftig, innenfor, absolutt. Men det er noe annet hvis du skal da legge opp til ny leiting, ny infrastruktur og så videre, som da skal ta sikte på å produsere mye gass på lang tid, fordi at uansett om den diskusjonen i EU om blå og grønn hydrogen går litt fram og tilbake, så er det ingen tvil om at det er på lang sikt, så ser den for seg at det er grønn hydrogen som vil være liksom endestasjon, da, mens den blå hydrogen oppfattes mer som en slags sånn transition technology. Takk skal du ha, men du bare blir med i samtalen videre, Anders, men vi skal inn til deg, Eirik Martinussen. Du er jo da forfatter av bestselleren Krigen mot bakteriene. I tillegg så er du da på vanligvis journalist i Teknisk Ukeblad, og der skriver du ikke minst om energi og klima. Og nå har vi hørt mye om hvilke planer våre to største gasskunder i Europa har for gassen. Men hvis du da ser på hele EU og alt som skjer der, hvordan kan, tror du, EUs grønne giv eller EU Green Deal vil påvirke Europas tørste etter gass? Jeg tror det spørsmålet er, som Karen Sundt var inne på, ganske vanskelig å besvare, fordi at det avhenger av hva slags syn man har på mulighetene på fornybart. Samtidig er det jo veldig tydelig hva som ligger i denne grønne omstillingsplanen til EU, da. At man skal ha netto null i 2050. Og jeg var så heldig å få intervjue han Timmermans, som var med å utarbeide denne planen på vegne av EU-kommisjonen, når han var på klimatoppmøte. Og han var jo veldig klar på at også gass måtte ut, sa han til meg. Så EU sier jo at de på sikt skal fase ut også gass. Jeg tror det er riktig som Bjartne sier her, at endepunktet er på en måte blått hydrogen, så kan det jo hende at gassen kan spille en viktig rolle i overgangsfasen her. Men det er jo ikke så lett å være norske myndigheter og da skulle planlegge for, liksom, skal man lete etter mer gass, skal man betale for infrastruktur, burde man heller latt risikokapitalen gå til det man skal leve av etter oljen. Det er ikke så lett å være politiker i dette systemet. Nei, jeg tror det som er litt underkommunisert i Norge, til tross for mye debatt rundt havvind, så tror jeg enda ikke man har forstått i Norge hvor avgjørende havvind kommer til å bli, både for elektrisitetsproduksjon og ikke minst hydrogenproduksjon. Det er jo veldig store utbyggingsplaner, og det har vært en eksponentiell vekst i havvind, og sett til og med inn, både under finanskrisa og den økonomiske krisen som har vært nå, så har jo på en måte veksten bare fortsatt. Så dette er jo på en måte et av de industriområdene som vokser raskest i EU. Og ambisjonen er veldig, veldig tydelig. Man skal opp på 300-400 gigawatt havvind ganske raskt. Så det er jo her på en måte Norge må inn på en eller annen måte. Og jeg opplever vel at det har vært noe defensivt fra det politiske miljøet på dette her. Man har en slags, man har blitt smittet litt av den debatten som har vært på vindkraft på land, og liksom tenker at også dette med havvind kommer til å bli veldig kontroversielt. Og jeg tror nok at Norge kommer til å få en baksmell der, om man ikke tar ytterligere initiativ da, for å komme på banen på dette området.
Men mener du med dette å si at havvind kan komme til å utkonkurrere gassen? Jeg tror det kommer i hvert fall til å spille en veldig viktig rolle. Havvind skal jo brukes til å produsere hydrogen for å drive skip, for å drive ferger. Cruiseskip skal jo gå på hydrogen, ikke sant? Så hele denne omstillingen henger veldig tett sammen med havvind. Så havvind skal brukes for å produsere grønt hydrogen. Og selv om det er veldig dyrt nå, så kommer prisene til å komme ned. Og så er det selvfølgelig sånn at hvis man får gode CCS-løsninger på gass, så kan man også bruke blått hydrogen. Men grønt hydrogen er jo endestasjonen her. Du, vi går videre. Anders, du kan kommentere det etterpå, men jeg skal bare innom Mani Hussaini. For du er jo den nye, hva skal jeg si, yngre generasjonen politikere som antagelig kan komme til å komme inn på Stortinget til høsten, litt avhengig av hvordan det går, og hvem som danner regjering selvfølgelig. Men det er mange hensyn å ta når man er politiker. Og hvordan tenker du, når du hører på dette med havvind versus gass, skal man investere, hvor mye pengene skal gå til å leite og lage ny infrastruktur for gass? Hvordan kan politikken bidra til å skape den nødvendige forståelsen av at det haster med å fase ut energien, og at man kanskje skal putte de store risikopengene et annet sted enn i det fossile gassen? Jeg tenker først og fremst at Norges økonomi er fortsatt veldig oljeavhengig, og at den utgjør fortsatt den største eksportnæringen, at det er veldig mange mennesker som jobber der, og at det er knyttet store investeringer til det. Og ikke sant, alle debatter som jeg har vært i som handler om olje og gass, der er liksom enten for olje og gass, eller så er det imot olje og gass. Og jeg tenker at det er mange hensyn å ta. Det er jo store penger som vi får inn fra disse næringene. Altså bare gassen stod eksporterte til Europa til en verdi av 112 milliarder kroner. Det er klart politikerne er veldig glad i å bruke penger, så det kommer godt med. Men jeg tror vi har en utfordring som vi står overfor, som vi ikke kan på en måte forklare bort eller på en måte pakke inn. Og det er klimautfordringen. Og det må politikerne begynne å ta på alvor. Ikke sant? Du kan ikke sidestille klimahensynet og at vår jordklode blir varmere med at vi kommer til å tape penger på norsk oljegass. Vi må gjøre det. Det er en del av det å være med og sørge for at vi har en jordklode også for fremtidige generasjoner. Så for min del så er det egentlig en ganske enkel sak. Klimasaken er den viktigste, og vi må alle bidra på vår måte. Det er ikke dermed sagt at vi skal stenge krana, eller at vi skal på en måte stenge næringer. Tvert imot, jeg er veldig glad for at Arbeiderpartiet i sitt nye partiprogram har samlet klimastreikende ungdom med fagforeninger til å lage en politikk som sørge for at vi bygger nye næringer på den gamle næringen. Og tar med oss alle de kloke hodene og hendene inn i nye næringer. Det var et godt politikersvar, men det var en ting der jeg tenker at vi skal bare gå litt videre på. Fordi det settes ofte likhetstegn mellom det å bruke, eller det å være med og energiomstille, med at man kommer til å tape penger på at ikke man får solgt så mye gass som man burde, men risikerer man jo ikke også å tape penger hvis man investerer for mye her? Absolutt. Og det er jo ja, som ungdomspolitiker pleier jeg å si at noen ganger er det bedre å la de verdiene ligge under bakken. Altså, de forsvinner jo ikke. Og det er ikke sånn at vi må ta opp alt for å putte det på oljefondet. Og liksom, da har vi gjort jobbet. Noen ganger så må det lønne seg å la det ligge. Og jeg mener at den debatten man ikke har, det er at man her gambler med fellesskapets ressurser og fellesskapets eie. Man knytter store investeringer til egentlig et ganske usikkert marked. Og det er egentlig ikke usikkert, vi vet jo hva EU vil. De kommer til å trappe det ned. Og da må vi ha en diskusjon om hvordan vi også skal på en måte møte markedet der. Det er ikke noe vits som politiker, og si at vi skal fortsette å produsere og investere når de som skal kjøpe det av oss sier at vi ikke er interessert. Da mener jeg at da er man på villspor. Og
ikke bare er man på villspor, det koster vanvittig mye penger. Vil du kommentere det, Eirik? Ja, jeg kan ikke gå inn I diskusjonen på hvilke oljefelt og gassfelt som lønnsomme og ikke, men det jo, og den, jeg opplever at den debatten ganske moden nå, og at politikerne faktisk tar den diskusjonen på, altså I forhold til lønnsomheten, og hele diskusjonen om petroleumsskatteregime jo kommet opp til debatt, og det var det jo ikke for, la oss si, 10 år siden, og alt dette skyldes jo den utviklingen vi ser I EU. Så jeg tror nok at dette på agendaen veldig klart, og spesielt da om det skal åpnes, at man skal tilrettelegge for nye felt I Barentshav og sånn. Der gjør jo også selskapene sine egne vurderinger om dette helt tatt lønnsomt å investere I. Så lista for det jo gått opp, og når karbonprisen går opp også, så går lista enda høyere opp. Så dette jo åpenbart på agendaen. Men jeg har lyst til å legge til et tankekors som interessant, som også kom fram I disse presentasjonene som var her I dag, jo nå har jo kull gått veldig kraftig ned, både I Tyskland og Storbritannia. Og, ikke sant? På 90-tallet så ble dette I hovedsak erstattet av gass, men de siste 10 årene så ser man veldig tydelig at kullforbruket har stupt, mens gassforbruket egentlig ligger ganske flatt. Og det da fornybart og sol som faktisk overtar den andelen da. Og det viser jo at det som man før trodde nærmest var umulig, har blitt en realitet rett og slett da. Det fornybart som overtar for kullet. Og det viser jo på en måte at det begrenset. Det ikke sånn at gassen kommer til å overta alt her, sånn som man kanskje trodde før da. Men det bringer meg videre, eller litt tilbake til den rapporten vi var inne på I sted, den fascinte for franske IFPN om Hydrogen for Europe. Og I rapporten der så heter det at etterspørselen etter kull og olje vil falle I EU, men at naturgassen vil være relativt stabil, da den vil være en viktig balansekraft til fornybar energi, men ikke minst brukes til å produsere hydrogen. Hva tenker du om dette, Bjartnes? Ja, jeg tilbake til spørsmålet her, at her det mye usikkerhet og store, mye skal si, mange ulike interesser som ute og meler sin syke mor. Da, fordi at det klart at hvis du ser på I kraftsystemen I Europa, så tror ikke jeg det noe tvil om at vi vil trenge altså, fossil balansekraft I perioder når det liksom, hvis det vindstille og kaldt, og ikke et pust mellom Skagen og Genève I januar, så det klart, da det et stort behov for strøm. Og jo mer behov for strøm, jo flere deler av energisystemet som skal leveres, altså som går på elektrisitet, sånn at det kan hende at det da trengs mange gasskraftverk I korte perioder for å sørge for at det strøm nok I systemet. Hva mener du med korte perioder, snakker du her? Ja, det kan jo for så vidt være lange nok hvis det 3 uker I strekk på vinteren, men det vi ser I kraftsystemene jo det at stadig flere timer I året blir dekket med fornybar energi alene, og at det kan også være overskudd av strøm I betydelige perioder gjennom et døgn eller gjennom et år. Og det jo da I den sammenhengen her at mange ser for seg at grønn hydrogenproduksjon kan komme inn og ta den strømmen som ikke brukes, ikke trengs da, når det for mye sol eller vind i systemet. Sånn at, og igjen da, ikke sant, hydrogen, altså gassbehovet for hydrogenproduksjon vil jo avgjøres veldig mye av det vi har vært inne på her tidligere. Mange innledere har vært inne på når det handler om karbonfangst og volum på det og så videre. Bare ett poeng som jeg tror viktig å se her I forhold til hva som skjer internt I EU, og det det at det veldig stor grad av ulike interesser inne I bildet. Ser, Norge spiller inn blå hydrogen og gass som en viktig komponent her I alle mulige innspill til EU-kommisjonen om grønn deal og taksonomi og så videre, mens land som Danmark, Spania, Portugal har lagt inn at de vil ikke ha noe subsidier og støtte til blå hydrogenproduksjon. Så det ulike interesser, og det vil vi se spille seg ut tydeligere når da det blir mer ikke sant, spørsmål. Hvilke anlegg skal ha liksom, støtte I milliardeuroklassen fremover, da, så vil ulike lands fundamentale interesser stå imot hverandre, og da det jo farlig etter mitt skjønn for Norge å
dedde for mye på at det blir bare blått. Altså vi kan jo i prinsippet også produsere grønn hydrogen fra havvind, som Erik inne på, og sende det sørover hvis det er mer lønnsomt enn å gjøre det fra blå. Erik? Du bare ja, ordet. Ja, det var jo forlengelse av, altså for det første så kan jo blå hydrogen etter hvert, vil jo rett og slett bare tanke ut offshore skipa. Og så er det et spørsmål dette med, mange snakker om at man vil få CCS på gasskraftverk, jeg tror nok. I den skalaen, ikke sant, dette prosjektet Langskip som Equinor jobber med er jo et av de største, altså det største i utvikling, det er flere andre utvikling for deponering av CO2, men der er det jo i hovedsak deponering fra sementfabrikker, forbrenningsanlegg, industrianlegg, som man i første omgang ser for seg. Og det er klart å bygge opp en svær, og da går dette med skip til Norge for deponering. Hvis man skal se for seg en helt ny infrastruktur for deponering av CO2, som på en måte gasskraftverk vil kreve, så er det et helt annet kostnadsbilde. Og jeg har lyst til å bringe inn ett perspektiv til. Vi snakker mye om EU her, men det er jo en utvikling i hele verden. Og i Australia, da, som er veldig et kullavhengig land, de jobber jo veldig hardt nå med å utvikle sol- og hydrogensystemer, og investerer enormt for å få prisfall. Og satser også der på eksport av hydrogen til Kina og India, blant annet. Og når denne teknologien blir lønnsom, så vil det jo gå veldig mye raskere enn det gjør i dag. Da. Tilbake til deg, Mani Hussaini. Det nærmer seg jo et stortingsvalg. Det kommer vi til å merke veldig de neste månedene. Det er det ingen tvil om, men man har jo sett at det har vært et enormt engasjement hos ungdom. Og Marie Lindberg var inne på i det første foredraget i dag at dette med ungdommen rett og slett har påvirket politikken i Tyskland ganske så kraftig, sammen med alle de andre kreftene, de grønne kreftene i Tyskland. Så Mani, er du der nå? Nå ser jeg deg ikke på skjermen, men jeg håper du er der. Som nevnt så har vi sett dette store engasjementet hos ungdommen, og hvordan tror du dette vil påvirke det nye Stortinget som trer sammen til høsten? Nå lurer jeg på om Mani forsvant rett og slett, så da går jeg videre til deg, Anders Bjartnes. Du følger jo politikken og skriver dine klimavalg 21 en gang i uka eller to på energi og klima. Hvordan tror du vi ser hva som har skjedd i Tyskland? Hvordan kan dette også påvirke i Norge? Jeg tror nok det er en generasjonsforskjell som er ganske markant, og at den holdningen som er blant yngre velgere er annerledes enn blant eldre. Altså for når vi kommer opp i min alder, så er liksom folk, tar folk klimaspørsmålet noe mer, er ikke så opptatt av det som yngre velgere er, og det ser en jo tydelig på alle målinger fra medborgerpanelet for eksempel, som vi publiserer fra på energi og klima, så ser en det veldig tydelig at det er noen markante generasjonsskiller, kanskje særlig blant de som er født etter 1990 mot de som er eldre. Men nå kom Mani på inn, så nå kan han ja, svare. Vi spør deg også, Mani. Vi ser at ungdommen har påvirket både her og der når det gjelder å få klima opp på dagsorden. Og et nytt storting skal velges til høsten. Hvordan tenker du at de kan dra dette med å kjappere kutt og det omfordele pengene fra fossilt kanskje til nye prosjekter? Hvordan kan dere jobbe med det? Altså det er jo helt riktig at det er vi unge som er mer opptatt av klima, mens de eldre kanskje er litt mindre opptatt av det. Men jeg tror at de eldre, i hvert fall faren min, er veldig opptatt av at vi skal ha nok penger i kassa, og at vi ikke skal kaste bort penger på feil investeringer. Og det tenker jeg liksom, det er vårt hovedargument, at vi kan ikke fortsette å produsere noe som det ikke vil være behov for i fremtiden. Det er sløsing med både nåtidens ressurser og fremtidens ressurser. Og jeg ser positivt da, til frem mot et eventuelt nytt storting med veldig mange unge stemmer som kan nettopp løfte dette her. Og rett og slett det å slutte å ha en økonomi som er så oljeavhengig og ha flere bein å stå på. Og her har vi fått presentert mange ulike investeringsmuligheter for Norge. Altså hydrogen, batteri, havvind. Det er masse Norge kan satse på. Og det beste av alt, vi har allerede mange
kloke hoder som jobber I olje og gass som kan bli med på denne reisa. En ting til før vi runder av etter hvert. Det over for gass, sier presidenten I EUs investeringsbank. Det var en sak som sto hos dere på Teknisk Ukeblad for en stund siden, Erik. Altså dette at finans vurderer investering også I gass som, som en stor risiko. Hvordan tenker du det kan påvirke både debatten og rett og slett utviklingen fremover? Jo, du jo avhengig av kapital for å bygge ut enhver infrastruktur, så det klart at det påvirker jo både investeringslysten og den politiske debatten. Og så må man jo ikke glemme at EU tenker at det veldig mye penger å spare også I å redusere gassimport. Denne her energiomstillingsmeldingen da, som Frans Timmermans stod bak, sier at man kan spare, altså man bruker 266 milliarder euro I året, på gassimport. Altså det jo enorme summer som går med på gassimport fra Russland og Norge. Og de ser for seg altså redusere dette ganske kraftig da, for å, også, ikke minst for å spare penger, og da kan de jo bruke de pengene på andre investeringer, som for eksempel havvind og solenergi. Vi har ikke snakket så mye om solenergi her I dag, men også der en rivende utvikling, ikke sant? Og når vi får opp disse tandemcellene, som silisiumceller og pervoskitter som ligger oppe på hverandre, så vil man jo øke produksjonen fra solenergi også veldig kraftig. Så det jo, vi står jo helt på tampen av en veldig stor endring her. Jeg tror det har skjedd veldig mye på disse siste 10 årene, som vi var inne på, og de neste 10 årene blir jo vil endringene skje enda raskere. Og så vil jeg bare legge til, hvis jeg får lov, fordi at jeg må få lov å reklamere litt for Teknisk Ukeblad. Vi står jo midt oppe I dette her og skriver om energiomstilling I Europa og Norge hver dag, så jeg vil veldig gjerne at folk følger med på journalistikken vår og følger med på det vi skriver om energiomstillingen I Europa. Vi har jo ansatt flere journalister og har et team da, som dekker energifeltet veldig bredt, så der kom den lille reklamen. Så følg med på TU.no. Dette kan man vel trygt kalle et pikk lite kuppe, Anders, du som redaktør for energi og klima. Så det, da vil jeg bare oppfordre å følge med på god journalistikk når det gjelder dette temaet, og særlig de redaktørstyrte mediene, som ikke blir kjøpt og betalt av noen interesser her. Jeg må bare kommentere før jeg runder her nå, Erik, dette du sa om at EU bruker mye penger på å importere fossil energi, det gir jo en skrekkelig balanse på eller handelsbalansen, men for Norge blir det jo stikk motsatt hvis EU begynner da å tenke at dette jo bra for oss å beholde pengene her, bruke de til å investere. Det blir jo skrekkelig for Norge. Her har man dårlig tid. Så til slutt, har jobbet med klima I 11 år nå, og jeg må bare si at jeg stadig har hørt at dette blir for dyrt. Nei, dette helt umulig. Her trengs det enorme subsidier. Det kanskje noe av det man hører oftest når man snakker med folk utenfor rørsla om dette temaet. Og så faller den ene etter den andre her. Det ikke alltid for dyrt. Det absolutt ikke umulig. Og subsidiene trenger ikke være hverken langvarige eller så store som de har vært før. Så her gjelder det å følge med I svingene. Det kan dere gjøre også neste uke, for da skal vi ha en ny klimafrokost, og da handler det om IEA, International Energy Agency, som gir ut sitt veikart for netto null I energisektoren. Den legger de frem 18. mai, og Anders Bjartnes I Energi og Klima har da fått I oppdrag å bruke 3 dager på å gå gjennom den og oversette den til norsk. Legger den frem på klimafrokost her neste fredag, og med forskere og politikere som Marit Arnstad og flere I studio. Så tusen takk til dere. Takk til Kavli-fondet som har sponset oss også denne gangen og samarbeider med oss. Og så legger vi alt dette ut på nettsiden vår på klimastiftelsen.no. Tusen takk alle sammen.